Han var frontsanger i et av 60-tallets store Trondheimsband, og ble superstjerne som Gjertrud på 90-tallet. Nå først debuterer han med soloplata Mitt liv som Tore Johansen. Ivar, tar du med en sukkerbit? Det er bare gamle kaller som heter sukkerbiter til sånn. Ja, er jo gammel kall, jo. Ivar Gafseth og Tore Johansen har fulgt hverandre siden ungdomstida. Men nå, i godt voksen alder, skal Tore stå på egne bein. Jeg har jo bestandig vært en sånn, det vi kaller for en lagarbeider, da. Altså jobba i team. Så jeg har kanskje vært litt for lite egoistisk akkurat på når det gjelder spørsmålet. Så jeg har jo til og med fra journalister fått beskjed om at det ikke er på tide at du gjør noe selv. Så jeg fant ut at når jeg ble såpass voksen som jeg var nå, da, så var det kanskje på tide. The rain is still here, but the storm has stopped shaking our tree of love. Life was easy when she was good to me. Mesteparten av plata er spilt inn i Øra studio i Trondheim med Jostein Ansnes som produsent. Jeg synes jo Tore er fantastisk når han tør å være crooner, når han ikke nødvendigvis har Tore Johansen oppe i de store høyder der og er topp da. Men jeg synes han har et nærvær og et sound i stemmen sin. Og det er ikke så mange som har det der, for jeg tror du må nesten vokse opp på 70-tallet for å ha det der. Det er et eller annet sånn sound i stemmen hennes som er sånn minimum, sånn klassiske rockevokalister som Paul Rodgers fra Free og Bad Company, eller Robert Plant, eller ikke sant. Det er et eller annet som er litt sånn udefinerbart, men Tore har det definitivt. Tore Johansen ble først kjent som vokalisten i Difference. I 1994 fikk han braksuksess som Gjertrud i TV-serien The Julekalender. Det var her det startet. Ja, det startet med Beatles og John Lennon for Tore. Derfor ble siste låta Grow Old av John Lennon spilt inn i Beatles sin hjemby Liverpool. Grow old long. Soloartist i Liverpool. Men på klett går livet sin vante gang. Olof, ja, det var noe fint til Johansen, sa jeg, Olof. Nå, jeg tyder vi har det beste. Ja, så fin musikk som de spilt. Skål da, Olof! Jeg, ja.